Det var en Stiv Lånon som var helt på samvirkelaget på Rysta og sildehandle. Og så Margit Kirinja, hun har sendt med henne handlelappe. Og han sveiv rundt disse hyllene, og til slutt så kom der ei ekspeditreise hit, og så sa de at det er noe jeg kan hjelpe dem med, for det ser nå ut som det er noe du ikke finner. Ja, hva er dette hun skal ha, Margit, sa han, og så inte den i lappen. Ja, så var det noe rundt og leite, men så har det ikke de. Ja, så gikk det til neste ting ned på lappet, og de hadde ikke heller. Og så helte på, og så fann han ut at han ville til Valle og handle. Men for han reiste ut av samvirkelaget, så snudde han, så sa han, er det noe jeg skal ta med for dere også?